Kristin Gjelsvik er her med i dag. Den er for meg. Jeg synes du er en rå dame. Hun er kjent for at hun sier sine meninger og sier det sånn som det er. Og det er veldig kult. Hun og Dennis var jo lenge frivillig barnefri, egentlig, som jeg har forstått det. Og det synes de var helt greit. Og så plutselig en dag ble hun gravid, og nå er jo Falk snart 3 måneder. Vi skal snakke litt om hvordan overgangen var å bli mor og de tingene der. Tusen takk for at du kom, Kristin. Tusen takk for at jeg får lov til å være med. Herregud, det er jo en stor ære for meg. Herregud, å få sitte her med deg, Sandra. Det er fantastisk. Nå skal vi kose oss. Nå skal vi kose oss. Vil du ha litt kaffe? Ja, takk. For Guds skyld. Vi må jo drikke masse kaffe. Ja. Det har gått opp et par. Eller det er vel ikke lov det? Blir mamma-politiet sint på oss? Er ikke det heller, eller? Jeg vet ikke. Om man har lov til å drikke mer enn 2 kopper, jeg, når man ammer. Vil du ha et glass øl? Ja, gud, da blir det full oppstandelse her inne. Ja, du har jo uttalt det i media om at det var helt å gå og ikke få barn, egentlig. Ja. Hva var det som skjedde? Å, herregud, ja, hva skjedde? Nei, nå var det jo sånn at vi var på en tur og hadde... Neida, altså... Nei. Nå skal jeg fortelle om blomster og... Ja, ja, hele den, sant? Hvordan vi får barn. Var ikke det Erna Solberg begynte med i nyttårstalen sin? Ja. Jeg tror det. Ja. Samme det. Uansett, nå sporer vi av. Ja. Nei, jeg var jo veldig åpen om det. Mm. At, jeg synes det var viktig å prate litt om frivillig barnløshet. At det på en måte ikke er noe for alle. Nei. For det er litt sånn at er du kvinne, da skal du føde barn, og du skal ha lyst på barn, og du skal helst ha lyst på 2 barn, eller 3 barn, og i det hele tatt. Altså, det Men du måte... skal også ha en karriere og ha tid til det. Å ja, absolutt. Du skal liksom få tid til alt, mm. men du skal i hvert fall ha lyst på barn. Ja. Og så med det samme bikk i 30, så var jo det selvfølgelig ikke sjelden jeg fikk spørsmål. Sant? Her blir det barn, nå skal dere få barn. Hele tiden er det at denne forventningen til at nå skal du på en måte... Og det er jo så frekk også, for de spør jo på rød løper når du skal feste og ha det gøy. Ja, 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 det er helt utrolig. Om noe som er så personlig. Ja, det er det. Kanskje du ikke kunne få barn og så skal du stå av det. Nei, vet du, exactly, ja, det er ikke greit. Nei, og det er et spørsmål vi stiller alt for ofte mm-hmm. til Gud og Værmannsen. Faktisk til folk vi ikke kjenner, som bare, å, har du barn? Altså, yeah. som at det er verdens største selvfølge. Det er ikke verdens største selvfølge. Og så er det jo veldig mange som da, hvis du sier, nei, jeg har ikke barn. Ja, hvorfor ikke det? Sant? Og hvis du sier, nei, for jeg har ikke lyst på. Hæ? Og yeah. da er det sånn, hvordan kan du si det? Altså, det her har du lyst på barnet, du gal. At det er sett på som en slem ting der, liksom. Ja, det er noe i veien med deg, du er ikke frisk. Altså, det er litt sånn jeg har fått følelsen av, da. Og det, en gang jeg begynte å prate om dette, så skjønte jeg at vi er mange som har det sånn. Ja, selvfølgelig. Men jeg tør ikke si det. Nei, fordi at folk får sånn sjokk på en måte. Mm. Du må jo være et forferdelig menneske. Og så begynner det sånn, hvem skal ta vare på deg når du blir gammel? Sånn? Hvem skal du feire jul med? Sånn? Og sånn den der... egoistisk. Tenk på alle de kvinner som har lyst på barn som ikke kan få, men du kan få, men du velger å ikke bli gravid. Mm. Tenk på alle de. Så, altså, bare, det gir jo ingen mening. Det er ingenting med det å gjøre. Nei, absolutt ikke. Hva med din mor? Stakkars, kanskje hun får lov til å bli bestemor. Og alle disse tingene her, sant? Tenk på deg selv. Altså, hvem skal ta vare på deg selv? Jeg bare tenker... Det er jo mamma-politiet faktisk i en egen. Ja, det er jo faktisk det. Jeg mener når du bringer et barn til verden fordi at du skal ha noen som skal ta vare på deg når du blir gammel, da har du misforstått, altså. Jeg skjønner ikke den telefonen. Jeg synes i hvert fall at det var viktig å prate litt åpent om at det er ok. Altså, det er greit å bare ikke ha lyst på barn. Det skal være på en måte en god nok unnskyldning. Altså, du må ikke måtte svare på... Eller forsvare, det skjer det. Ja, nei, sant, det er det jeg har ikke lyst på. Åja, ok. Og så skal det på en måte bli respektert. Mm. Like mye som at jeg respekterer de som har lyst på barn, på en måte. Så jeg følte at det var egentlig veldig, en veldig fin ting å snakke åpent om. Og det var mange som fant litt sånn inspirasjon og glede, og faktisk litt trøst i den åpenheten, da. Mm. Men ja, så skjedde det jo plutselig noe. Plutselig så ble jeg gravid. Gikk du på prevensjon, eller var det noen som spurte meg på Insta? Ja, altså både ja og nei. Kan jeg si at jeg har vært litt sløv. Men faktisk så har jo jeg også i lang tid, for jeg har vært sløv ofte gjennom alle disse årene vi har vært sammen. Så det har nesten vært litt sånn at jeg har trodd at vi egentlig ikke kan få barn uansett. Ja. Som egentlig har vært veldig beleilig og passet meg veldig fint, siden jeg ikke har hatt lyst på. Ja. Og jeg hadde faktisk en prat med en gynekolog om det, for jeg, bare, jeg har vært litt sånn, bommet litt på piller og vært litt av og på forskjellige prevensjonsmidler, fordi at jeg har liksom prøvd å finne ut det som på en måte har passet meg best. Mm.
uten at jeg har vært borte I spiral, for det har jeg hørt så mye sånn skrekkhistorier rundt spiral, at det har ikke jeg tørt å prøve med på I det hele tatt. Men I hvert fall, det har vært pille for min del da. Ja. Så jeg bare har vært litt sløv innimellom, og ja, så sa jeg at ja, altså, hvis du har vært mye sløv, så det kanskje rart at du ikke har blitt gravid, så det kan du tenkes at det noe her som ikke så det skal være, kanskje, om det sæden til Dennis, eller om det du, altså, det kan jo tenkes. Jeg bare, ja, ja, men det jo helt supert. Glimrende, altså, da det jo I hvert fall, da du I hvert fall safe, sant? Og så når du allikevel går på pill, men om du da glemmer den av og til, eller tar den litt for sent, eller sånn, så jeg bare tenkte at ja, men det går fint, for det har jo alltid gått fint, på en måte, sant? Så det har vært litt sånn, ja, det... For hvor mange år har dere vært sammen? Ja, det har jo vært, altså on and off det første året var jo veldig sånn, ja, frem og tilbake. Men ja, vi går jo inn I det syvende året sammen nå, så vi har jo vært sammen en stund. Ja. Så det kom jo som et sjokk, sant? For ja, jeg gikk på pill, men da hadde jeg også vært på Torpe, sant? På innspilling, og det Torpe kjendis. Og da var jo jeg på en gård ute I huta heite, sant? Uten klokke og mobil og uten noe som helst, sant? Og da gikk det I hvert fall I sur. Men ja, da har jeg vel sikkert vært veldig ett med naturen da, å melke kyr og være helt I sånn der zen-modus, bare fått sånn indre ro I alt, sant? Ja, det jo vanskeligere å bli gravid når man stresset og ja, har sant. Et hektisk liv, kanskje. Så når du kommer rett ut fra liksom 30 dager på en gård ute I Hutta Heiti, sant? med kuer og hester og alt, så nei, jeg vet ikke. Men plutselig så ble jeg gravid da. Og det var jo ikke akkurat planen, for å si det sånn. Og det var ikke noe kjekt, for å være helt ærlig. For jeg var jo, altså, jeg ville jo virkelig ikke bli det. Jeg ville jo ikke ha barn, overhovedet ikke. Og så var det så rart, fordi at da jeg kjøpte testen, og jeg trodde at jeg var gravid, så var jeg sånn, dette skal jeg fjerne uansett. Selvfølgelig skal jeg det. Men da jeg så at det stod gravid, 3 pluss på pin, på denne der, så. Nei, nå blir jeg rørt. Nei, Kuri, nei, åh, Sandra. Ja. Ja, da var det sånn en sånn indre konflikt, for jeg bare, dette skal jeg beholde. Men jeg har ikke lyst på det. Oh my god, hvordan skal jeg takle det her? Sant? Og så havnet jeg jo rett I kjelleren, for jeg bare, fy flate, det går ikke an. Dette en forferdelig situasjon, sant? For jeg vil jo ikke ha barn, men jeg vet at jeg skal ha barn. Det en utrolig dårlig kombinasjon. Så du trenger å krangle med det selv, rett og slett? Ja, sant? Fordi at, men jeg var bevisst der, altså I hvert fall I underbevisstheten, at du kommer ikke til å fjerne dette barnet uansett, sant? Så da var det litt sånn krise, innvendig, og jeg slang jo bare denne testen I fanget til Dennis da han satt og spilte Fortnite med gutta. Han visste at jeg skulle ta test med det, ikke akkurat sagt når. Så han satt jo bare der inne og han til fred og ingen fare. Gutta, gutta, dere ute og fanger lut, eller hva faen det heter. Så det de holder på med, sant? Jeg spiller jo selv. Vi har Nei, to Playstation hjemme, sånn at vi kan spille I lag. Nei, det sant? Oh, Gud. Jeg streamet en periode også, før jeg ble alt for gravid. Nei! Jo, ja. Du jo... herregud. Du jo drømmekjæresten, da. Fy flate. Kanskje det det jeg skulle gitt Dennis I gave I dag? Meg? Som spiller Fortnite. Det sikkert hadde vært bra hvis du ikke var god. Hvis du ikke kunne hjelpe til. Nei, det jo sant. Plutselig hadde du vært helt rå I det. Skutt alle sammen med Arne. Og, så sittet og øvd meg I skjul, kanskje. Nei, men ja, I hvert fall han sitter og spiller Fortnite, og han har fred og ingen fare, og så, vær så god. Og han fikk jo sjokk. Og for Dennis, så har jo han vært egentlig litt mer klar for en familie, da. Altså, han har jo alltid trodd og egentlig alltid ønsket seg barn, det, ja. Kommer fra en stor familie selv, har to søsken, og det har på en måte vært fremtiden hans da. Det liksom det han, har du søsken? Litt sånn halv og sted. Ja. Halv og sted, ja. Mm. Men jeg vokste opp som ene barn. Mm. Og hadde det jo som plommen I egget da. Jeg fikk all oppmerksomheten. nei, så jeg har jo også et veldig tett forhold til min mor da, for jeg vokste opp egentlig uten en far også, han har ikke vært så mye til stede. Så mamma og mitt sitt bånd jo bare helt sinnssykt. Men hvordan reagerte han da? Ja, nei, han var jo han var jo helt satt ut selvfølgelig så tror jeg han ble jo litt glad egentlig, for som sagt, han har egentlig ønsket seg en familie men har respektert mitt valg og som jeg sa til han, jeg bare vet du hva, hvis du skal ha barn så får du faktisk gå et annet sted jeg var så bastant altså. For nei, jeg kunne ikke se for meg livet som mor, livet med barn I det hele tatt Og da, da den testen var positiv, så vi bestilte jo en sånn hastetime på Volvo da, for å på en måte få bekreftet at det faktisk stemte. Og da vi fikk bekreftet det, og det liksom begynte å synke litt inn,
Og man da går i tenkeboksen og sånn, ok, kan det være så gale da? Sant? Er det helt ille å få et lite barn? Nei, det er jo egentlig ikke det. Sant? Hva er det jeg er så redd for? Altså, hvorfor? Hva er det på en måte som gjør at jeg absolutt ikke har lyst på det? Og, det store spørsmålet. Ja, det store spørsmålet. Som man må forholde seg til plutselig. Ja. Og liksom, svaret mitt på det var jo friheten, sant? Men så tenker jeg, ok, vil jeg bli liksom lei av det da, altså hvor mange ture til Las Vegas skal denne som jeg drar på en måte i løpet av livet sen. Ja. Vi elsker jo å reise og være fri da, men man kan fortsatt reise med et barn, vet du, og tenke at et barn trenger jo ikke nødvendigvis å bety et liv over, selv om veldig mange mener det på en måte. Trenger ikke være et av fire liv heller med barn. Nei, de trenger ikke det. Nei. Og da begynte jeg liksom å tenke at ok, han må jo bare i så fall komme inn i vår rytme, og så må jeg jo selvfølgelig tilpasse det etter hans behov, naturlig nok. Du får en ny sjef i huset. Ja. Men så begynte jeg å tenke at ok, vi trenger kanskje en ny utfordring, og hva er vel en større utfordring enn et barn? Det er jo livets største utfordring. Det er jo det. Ja. Og så er du selvfølgelig nysgjerrigheten, og så begynner du å tenke på alle de fine stundene mine du skal skape, og videreføre liksom de verdiene du har til et lite menneske, og bare skape et lite kult individ da, som bare kan være med å redde verden senere. Ja. Så, nei, så da ble jo det sånn det ble da. Og så begynte jeg å tenke på mamma oppi alt dette her, som har så stor drøm om å bli bestemor, sant? Og det var jo, den reaksjonen hennes da, det var jo på en måte vært hele graviditeten alene egentlig, bare å se hvor glad hun ble. Nei, for det var så stort for henne. Ja, guremalla, sant? For hun hadde jo, ja, hun var helt satt ut. Når du sa du, eller sa du at du var gravid, eller sa du at nå skal jeg beholde? Ja, nei, vi når sa du det til henne? Ja. Vi dro jo da faktisk etter den undersøkelsen på Volvat, da skulle vi til USA 2 dager etterpå. Og dette var en tur, det var et samarbeid, så det var på en måte ikke en tur vi kunne kansellere i forhold til en da en eventuelt abort. For det var jo selvfølgelig en tanke, selv om jeg visste at jeg ikke skulle gjøre det. Men da tenkte jeg også at ok, dette valget blir jo også litt tatt for oss, fordi at vi skal vekke i 3 uker, og da er jeg bikket de 12 ukene, så. Så det er ingenting vi kan, vi må faktisk bare beholde dette her, sant? Og det var nesten litt godt at det på en måte ikke bare var mitt valg. Det var litt meningen, kanskje. Ja, kanskje det var det. Så vi dro til USA, fortalte det fortsatt ikke til noen i familien, for vi var jo 9 uker på vei da. Jeg sier vi. Sa du jo mye vi er gravide. Ja, dere, vi var, dere er jo det. Ja, det er jo vi. Vi var 9 uker på vei. Og så, ja. Når så dro vi til USA, så tenkte vi vil ikke si noen ting til våre foreldre før vi har vært på en sånn kontroll når vi kommer tilbake. Vi fortalte det til noen av våre nærmeste venner da. Men utover det var det ingen som visste det. Og allerede der så hadde vi jo en klar formening om at dette her skal være noe vi holder for oss selv så lenge som det går. For det er jo viktig for oss å bare la dette synke inn, i og med at det er en så uvant og ny tanke for oss, så må vi bare holde dette for oss selv. Vi kan dokumentere underveis for å ha til senere, men ingen skal få vite det. Og vi var i USA, det var litt sånn annerledes tur denne gangen da. Å være i Las Vegas på alkoholfri mojito, det er... ja, det er jo også en opplevelse. Vi vant mye penger denne gangen, sikkert fordi det var en som var edru, så kunne liksom si at nei, nå må vi gi oss mens leken er god. Men ja, da vi kom hjem, så dro vi da til ultralydjordmoren ute i Sandvika. Jeg vet ikke, kjenner du til noen? Som privat, som en nydelig dame da, som virkelig går gjennom hele fosteret og forteller og viser og liksom er så utrolig tydelig. Ja, utrolig greit. Og da var vi jo bikket 12 uker og fikk jo da bekreftet at her er det jo et barn som vokser som det skal og friskt, og det ser, alt ser greit ut. Så du kan trygt fortelle det videre. Vi visste jo på det tidspunktet da at det allerede var en tvilling der inne. Ja, det var mitt neste spørsmål. Ja. Som var, han den levde jo ikke lenger, og det var på uke 9 altså, så det var jo ganske tidlig at det på en måte sluttet å utvikle seg videre. For når du først ble gravid, så hadde det ikke vært med en, eller kunne vært 2? Ja, det kunne faktisk det. Og det var jo, altså da jeg fikk beskjed om det, da jeg var på den ultralydundersøkelsen på Volvo, så jeg sånn, ja, du er gravid. Her er det jo faktisk 2, eller her har det vært 2. Den ene lever, den andre lever ikke. Så jeg fikk jo vite det med en gang at den ikke levde da. Ja, så du måtte ikke gå gjennom den prosessen at, gjennom at den ene døde? Nei.
heldigvis, ja. Får man jo si. Ja. For det må jo være forferdelig. Ja. Og min umiddelbare tanke da var jo noe så ufølsomt som, noe så ufølsomt som, jeg var nesten litt lettet, sant? Jeg bare går fra frivillig barnløs til å bli tvillingmor. Altså, herregud. Det blir en for stor overgang. Så en del av meg tenkte jo at, ok, så flott da. Da var det meningen at det skulle være en. Da får vi liksom en å bryne oss på i første omgang. Sykt ufølsom tanke. Men det blir litt sånn du tenker, for du er så, alt er så nytt, og du er jo egentlig ikke klar for å... Nei, men ingen skal kategorisere hvordan tanker og følelser man har da. Nei da. Men ja, da vi kom hjem igjen, så så vi jo at den friske da hadde jo vært i full utvikling, og at hun så jo at den andre var der fremdeles. Men at det var jo ingenting. Altså, det er jo bare vev. Det er jo ikke noe ja. Annet enn det, på en måte. Mm. Men hun kunne se noe uønsket aktivitet i navlestrengen til det døde fosteret. Så vi fikk ganske tett oppfølging etter der. For det er ikke helt heldig når du da... Jeg er gravid med tydeligvis eneggete tvillinger i samme fosterpose knyttet til en morkake. Mm. Så det var uønsket aktivitet der, som kan da føre til at den friske faktisk kan dø av hjertesvikt senere i svangerskapet, fordi den bruker energi og sin hjertekapasitet til å pumpe næring over til det som allerede er dødt. Så det er ikke helt heldig. Så vi fikk jo veldig tett oppfølging på Ullevål, på fostermedisin der oppe, så vi var jo på kontroll annenhver uke nærmest for å følge utviklingen da. Så heldigvis gikk jo det veldig fint med den friske hele veien, og den aktiviteten den stoppet opp på et tidspunkt. Altså da var jeg vel 6 måneder på vei eller noe. Ja, for man kan vel ikke gå inn og ta ut? Nei, sånn, for de ligger jo i samme pose. Sånn, ja. Så vi kunne jo aldri på en måte fjernet det. Det eneste de kunne gjort hvis den aktiviteten vedvarte, da hadde de sendt oss til Tyskland, tror jeg, eller København, for det er ikke en behandling de gjør her i Norge. Men da er det noe sånn elektrosjokk i navlesnoren, altså, eller noe sånn lasergreier. Jeg har klart ikke helt å få det med meg, men at de rett og slett klarer å gjennomføre et lite sånn inngrep som gjør at du kutter på en måte den kontakten da, på en eller annen måte. Men heldigvis så var det jo alltid fint med den friske. Det var en arterie i stedet for 2 riktig nok i navlesnor, så den kunne bli litt mindre. Men utover det var ikke det andre komplikasjoner da, eller utfordringer. Han er helt frisk, han. Ja, helt frisk. Og viste på en måte... Så herlig, da. Ja, alt av tipptopp resultater. Du vet, når han kom ut også, så sterk, og blodprøver var som de skulle, og liksom skåret til høyt. Altså, sånn høyest på egentlig alt han kunne skåret på. Så det var så deilig. Ja. Men det er jo klart at, i hvert fall i forhold til dette med at det kunne vært tvillinger og sånn, altså du går fra å tenke at åh, en lettelse at det bare på en måte var en og at jeg ikke trenger å forholde meg til 2, men nå når du har fått når du han, møter han ja, så er det sånn, åh herregud det kunne vært en søsken ja, så det er liksom selvfølgelig noe jeg tenker mer på nå kanskje at, hvordan ville den andre vært på en måte, sant? Er det veldig sårt? Egentlig ikke foreløpig, men det kan jo kanskje bli litt mer sårt etter hvert, for det har blitt litt vanskeligere etter jeg på en måte har kommet meg litt inn i dette her ja, sant at ja, jeg kunne jo kanskje taklet å ha 2 det hadde sikkert funket, sant man måtte jo bare taklet det ja. Så har jeg en god venninne som faktisk fikk tvillingjenter dagen etter oss oi, dagen etter ja, det var helt tilfeldig altså. Det, ja. Og det også er jo sånn jeg var jo besøkte de for et par uker siden og det også er jo sånn, å herregud, her sitter du med disse tvillingjentene. Jeg kunne hatt til en gutter, sant? Wow, det er så spesielt da. Ja. Men vi er i hvert fall veldig glad for den ene vi har nå da. Ja. Og så har overgangen heldigvis ikke vært sånn alt for bra, for han har vært veldig enkel å ha med å gjøre. Gud, så deilig det å høre. Åh, Gurmala, jeg har jo hørt at du ikke hadde det så enkelt, kanskje. Jeg blir så glad på dine egne, for det blir ganske motsatt. Jeg husker jo nesten ikke de første månedene og uken. Gjør du ikke det? Nei, for det var så mye greier. For han hadde jo kolikk, og det er jo en ting. Og da kunne det være sånn at han gråt fra ettermiddagen til morgenen. I konstant gråt? Konstant. Nei.
Det eneste, han kunne sovne noen gang hvis vi bysset han i en spesiell stilling med beina opp inntil magen, sånn at han fikk fri luftvei og så kunne prompe da. Men da måtte vi gå sånn, vi fikk ikke hvile. Så det var, jeg har jo sånn Fitbit-klokka som viser hvor mye søvn jeg får. Ja. Og på flere uker hadde jeg 1-2 timer søvn i døgnet. Nei. Og det er jo sånn, wow, hvordan klarte vi det? Det er jo en, det er å få veldig lite søvn, og mye volym er jo en torturmetode, ikke sant? Så du blir jo helt... Du blir vel gal, altså på et litt annet. Ja, men det var intenst. Så jeg fikk jo også en fødselsdepresjon som kanskje gjorde meg litt ekstra tåkete. Og så fikk vi jo ikke til å amme, for han hadde veldig stramt tungebånd. Sånn ekstremt, sant? For jeg fikk ikke til å suge. Og så... Altså, vi måtte klippe det og drive med sånn... Gå inn i kjeften hans og tøye... Altså, det var kanskje et par timer i dag da han ikke gråt. Det var sånn det var. Det var heller når jeg da han ikke gråt. Ja. Og da var det noen gang at vi måtte vekk babyen for å tøye det såret etter klippet, sånn at ikke det skulle lukke seg. Og det å føle at du er den som påfører ungen din smerte eller ubehag, ja. Da, er jo veldig vondt, men... Vi fikk høre at det måtte gjøres, eller så lukket det, og da måtte vi klippe på nytt, og da var det liksom litt bortkastet det, og da måtte en gjennom det på nytt. Og så hadde han noe som de kaller stille reflux, som er sånn, hvis man legger babyen ned, så kommer magesyra opp hit og brenner i halsen. Så man kunne ikke legge han ned. Frem til han var nesten 4 måneder. Så det var jo kjempetøft. Så jeg blir så glad å høre at du slapp det. I hvert fall når du ikke liksom var forberedt. Sander var jo stort ønsket. Ja, vi prøvde. Vi var på eggløsningstest. Altså den greien der. Da. Dere skulle ha barn liksom. Ja, og da blir det jo kanskje en annen innstilling. Mm. Så men, vi var jo veldig... Ja, men likevel, du forventer jo ikke at det er sånn det skal bli. Altså du hadde vel sikkert helt andre forventninger til liksom denne første tiden etterpå. Altså du så vel ikke for deg at du skulle være, ja, sove 1 time i døgnet. Det er jo helt hinsides. Nei, ja, det var... Altså, det var så tøft at når jeg ser til... I går lå jeg og bladde gjennom bilder. Ja. Og det var sånn, husker jeg ikke det. Jeg har akkurat sånn, jeg har bare vært en robot som har gjort det jeg kunne for at han skulle få mat og sånn, og det han trengte. Så har jeg følelsen... Jeg vet ikke hvordan vi kommer oss gjennom dem. Altså, det virker jo håpløst, da. Sant? Og så ja, har du dette lille barnet som du bare elsker, og du vil jo bare at det skal ha det bra. Ja. Og den gråten i et sett, altså, du fy flate. For det er jo sånn... Herregud, sant? At man ikke kan trøste. Mm. Og den følelsen som mislykket deg som mamma, selv om jeg gjorde jo ingenting galt. Nei, nei. Og til og med amma, selv om det var så fattelig smertefullt. For jeg fikk jo noe som heter Raynaud-fenomen, som er sånn... at blodtilførselen sluttet å komme til brystvorten. Altså, sånn, du har bare... Altså, hallo! Ja, det er bra jeg har podcast, altså, kan liksom... Ja, det er det du vil. Det hadde kanskje vært kjedelig i podcast, og bare sånn, alt er greit med meg, ikke tenk på det. Ja, det er jo... Altså, jeg blir helt sånn... Ja, så hver mating var jo sånn... Det var jo ufattelig smertefull. Ja, det var... Du gruer deg liksom til å gå inn i den... Det var noe man spiser igjen. Helvete. Helvete, ja. Ja, sånn må var det. Må du spise. Det er litt sånn... Og så ville... Og da var jo da han var stille mens han spist, men da ville jeg sitte og gråte, for da var jeg så sliten, og det var jo... det var så vondt. For jeg hadde også overproduksjon, jeg hadde kula i brystet, jeg hadde fått nye klump. Jeg hadde jo et par år tidligere operert bort et par sånne godartet svulster som kunne gå kreftig, så de måtte opereres bort. Og nå hadde jeg fått nye, og jeg bare sånn, er det kreft det her? Altså, du går med sånn, jeg ble så lei de av puppene. At, og jeg ga meg jo heller ikke, fordi at, ja, det er det beste for barnet, jeg vil jo bare det beste for barnet. Ja. Ikke sant? Og så var det sånn, nei, men det er ikke sikkert at han tåler melk. Så jeg kuttet alt som har noe med, alt jeg spiste var knekkebrød, sånn melkefri knekkebrød med syltetøy, liksom. Og da går det jo underskudd på energi, og det var kjempetøft, det er sånn. Ikke altså, meningen å sitte og klage. Nei, men, det er veldig, helt, men dette må ut. Ja, altså, dette må jo ut i livet. Folk, si. For det er jo det som skjer med mange. Mange har sånne her utfordringer. Og det, da er det så...
da føler man seg så alene med det, når man for eksempel ser på sosiale medier at det er bare yes, baby, alt er kos, babyvekta av, for jeg hadde jo en graviditet hvor jeg ble. Og du gikk en del opp, eller? Ja, jeg la på med halve kroppen min. Mm. Jeg la på med sånn 28 kilo, så jeg fikk jo problemer med ledd og alt. Og da føler man seg sånn, hæ, er det bare oss det her skulle skje? Ja, men du er jo klar. For man vet ikke, for det få som snakker om det, og derfor velger jeg å gjøre det da. Og det er så bra, altså herregud, så bra det at du er åpen om det. Men så er det åpenhet, ja, det er fantastisk, man må være åpen. Man har forskjellige... Å, herregud, sommer, altså, all respect, sier jeg bare. Altså, forslate, du burde fått et diplom og mer enn det. Altså, det var jo helt... meningen at jeg skulle starte denne podcasten her sånn to uker etter han ble født. Ja. For jeg trodde at jeg skulle få en sånn liten bank som skulle ligge der og slappe av mens jeg snakket. Ja, ja, det var bare å glemme. Nei, det måtte bli 8 måneder før. Men jeg måtte jo også liksom, for da kolikken hans ga seg, så kjente jeg jo hvor sliten jeg var. Du vet når at hvis man jobber veldig, veldig hardt, ja, ja, ja. Og så kommer man på ferie, ja, og så blir man syk. Ja, du blir syk, ja. Og så ligger du strak ut i to uker i strekk nærmest. Ja. Det var litt sånn som skjedde, for da bare, oi, shit, det er jo utslitt. Så det måtte helt litt inn. Men tenk, så vanvittig, altså kult da, det er at kroppen faktisk, altså og instinkten og alt, det gjør at du faktisk klarer å fungere på en eller annen, mirakuløs måte da at du klarer å likevel være mor og jobbe det gjennom alle disse månedene, altså det er så respekt at det blir helt det er helt sinnssykt, så det håper jeg virkelig at du gir deg selv 1000 skulderklapp daglig, bare sånn å si at jeg var veldig, veldig glad for at akkurat oi, nå er kaffen blitt svart. Å, herregud! Svartere, får jeg prøve på. Skal vi? Ja. Er det sånn, ja, du får ta, nei, jeg kan jo, jeg trykker ned lokket, jeg er jo tydeligvis håpløs. Nei, men den var litt bedre i farge nå, ja, enn den var i sted. Vi testet. Men herregud. Men jeg var veldig glad da det var over, i hvert fall. Og nå... Nei, det, altså, den er like gul. Prøv det. Er det sant? Ja, litt bedre enn... Nå må den jo være grei, da. Han har fått stått tida, sier jeg, i hvert fall. Ja, det smaker mer av den nå, altså. Vil du ha mer? Ja da, ok. Kjør. Ikke så mye. Altså, når du fyller koppen, så ser du litt mørkere ut. Ja, uansett. Ikke sant. Ja da, god stemning. Men så nå, altså, det som er bra med det jeg gjennomgått, vi som familie har gjennomgått, det er at det føles jo så fantastisk nå når ikke han har vondt. Selvfølgelig. Altså, alt er jo bare sånn glede. Altså, alt er bare sånn, altså, det smelter og vært et smil. Jeg kjenner det på en sånn morsfølelse, på en sånn forelskelse på barnet her. Og en glede som jeg aldri har følt. Ja. For er ikke det rart? For, fortell, hvordan er det å være mamma? Ja, herregud, ja, hvordan er det? Det er helt sykt. Det er jo det. Men altså, jeg tar jo meg selv i å glemme at jeg er mor. Altså, det er jo det er sånne ting jeg også føler på. Ja. Ja. Som jeg går jo egentlig konstant rundt med dårlig samvittighet, fordi at... og der... Jeg kan fortsatt ikke helt fatte det, sant? 2 måneder har gått, snart 3. Og jeg forstår ikke det helt. Og jeg var jo i fornektelse. Ja. Men så var jeg i fornektelse veldig lenge i graviditeten, sant? Altså, og da vi endelig avslørte det. Selv da skjønte jeg ikke at jeg var gravid. Men jeg var igjen veldig heldig. For jeg hadde ingen symptomer. Jeg hadde liksom ingen plager da jeg gikk gravid heller. Du hadde ikke det? Nei, ingenting. Ingen cravings, ingen halsbrann, ingenting. Altså, det var bare... Fikk du sove om natt, da? Sov kjempegodt, sant? For bare, det er sånn... Forferdelig, ja. Helt forskjellig opplevelse. Helt forskjellig, ja. Det eneste var... Jeg måtte selvfølgelig tisse en del på natten på slutten, og da jeg begynte å bli stor, så var det sånn der... Og så vet du, når du må snu deg rundt, og det er så vidt du... Ja. Klarer å få magen med deg, sant? Ja. Litt sånn. Men utover det hadde jeg jo ingen plager, sant? Gud, ikke hoven i beina, ingenting i vann i kroppen. Altså, helt mot slutten så var jeg jo litt sånn puffy, men allikevel det var bare sånn... Puffy. men jeg hadde et veldig uproblematisk svangerskap, sant? Så det eneste måten jeg kunne merke at jeg var gravid på, det var når jeg så magen. Ja. Eller når jeg plutselig skulle gå forbi, og så, oi Gud, den var i veien. Ja. Så det gikk egentlig aldri helt inn på meg heller. Og så var jeg i fornektelse da. Så du kastet opp ingenting av sånne ting? Ingen kvalme. Jeg har ikke vært kvalm et sekund, sant? Ja. Jeg er jo forferdelig sånn, til mødre, og sånn som du har gått gjennom alt det helvete, så er jeg jo bare en sånn forferdelig person, som bare, ingen problemer, alt har vært fint. Ja, men sånn er det. Så nå, vi er jo forskjellige, det er jo ingen tvil om det. Men så faktisk, han var en uke, da dro jeg på mitt første møte, sant? Var vekk i 3 timer. Og liksom, og det er jo sånne ting som,
jeg gikk jo litt sånn i kjelleren på grunn av det også, sant? For jeg bare, jeg har ingen problem med å være vekk fra barnet mitt. Hvor forferdelig jeg som menneske? Altså, tenk at jeg kan gå ut av døren og være vekk i 2 timer. Ja, men, sånn. Hvorfor skal man ikke kunne det? Nei, nettopp. Og jeg følte jo at... Han sover jo sikkert da, uansett. Ja. Og jeg tenkte at det må jo være helt greit, men wow, så forferdelig jeg som kan på en måte gå rundt på grunneløkka uten å på en måte tenke på at han hjemme. Skjønner du? Altså, jeg ble litt sånn der, wow. Du var bare ikke vant til den da. Nei, det det. Det uvant, og det sånn er det fremdeles. Og plutselig ja. Kan jeg si henne bare, helsingen, hvem er du? Skitt du barnet mitt. Hvem faen er du? Ja, hvem faen er du? Hvem er du? Sånn, så jeg har liksom lenge egentlig gått og ventet på at noen skal hente han. For det jo ikke mitt barn. Men det jo det. Altså, det så vilt når jeg får sånn wow-følelse veldig mange ganger i løpet av en uke. For det at jeg skjønner egentlig ikke at det helt mitt barn. Samtidig som at når man da sitter og har de der stønene at han bare ligger og sover oppå deg, sant? Og du bare... Eller den der. Ja, og når de griper i fingeren din. Ja. Sånn, alle de der stønene der, da, der, altså, ingenting som ikke er han får betydning på en måte. At du, det bare dere to i hele verden, meg og han. Mm. Det jo en helt fantastisk følelse å kjenne på, da. Ja. Men ok, nå vi også veldig privilegierte, for Dennis og vi jobber hjemmefra begge to, sant? Ja. Så vi jo hjemme 100% begge to. Ja. Og det gir jo også, og det viktig for meg å på en måte slippe Dennis til, og sånn har det vært fra starten av, for jeg egentlig en kontrollfrik på alt. Altså han får ikke lov til å sette inn i oppvaskmaskinen en gang. Jeg sånn, nå må du sånn, altså jeg et nei, jeg en jævlig forferdelig kjæreste ofte. Ja, men sånn, du vet, alt bare sånn, nei, sånn, ikke sette inn i oppvaskmaskinen sånn, sett inn i oppvaskmaskinen, men ikke gjør det på den måten. Du må gjøre det på min måte, sant? Og hvis du støvsuger, støvsug den veien. Ikke, altså, sånn, skjønner du, jeg sånn psykokontrollfrik. Men akkurat det med barn, der jeg ikke kontrollfrik i det hele tatt. For der har jeg innsett og forstått at vi er grønne begge to. Jeg har ingen mer erfaring. Men oppvaskmaskinen, den kan jeg sette inn i, for å si sånn. Der er jeg sykt god. Men jeg ikke spesielt god med barn, sant? Og der har Dennis fordelen at han har yngre søsken, sant? Så han har jo vært veldig flink med barn alltid. Og det å kunne gi han egentlig all kontrollen har vært veldig deilig for meg, men jeg tror også for han. Endelig en ting jeg ikke skal liksom bort og irettesette. Åh, tar du på bleien riktig vei, liksom? Altså, ja, for det tror jeg mange mødre gjør, eller det, ja. Det er det inntrykket jeg har av å snakke med. Ja. De sier rett ut til med sånn, som, ja, man triller med folk eller møter andre, og det er sånn, nei, han får ikke gå til han hvis han griner, for jeg er det eneste som kan fikse det. Og han får ikke ta noe på. Og de har flyttet kjæresten til sofaen, sånn at de kan sove alene med barnet. Men det gjør mange, fordi de er så i det. Og jeg har full forståelse for det også. Men jeg tenker, det er jo så sunt for barn å vite at vi er jo tre her, eller flere. Ja, ja. Om det er en medmor eller en pappa, så er man jo så heldig som har det også. Jeg tror det er viktig for pappaen å få slippe til, for å få litt selvtillit på, ja, han gråt kanskje mer for at ikke jeg har melk i puppene mine, men da lærer jo barnet også at sånn gjør vi det med pappa, og sånn gjør vi med mamma. Man lærer jo da for første gang hvordan folk er forskjellige. Ja. Det er klart det. Og det er så viktig. Altså, Gud, jeg har gjort mye forskning på også at faktisk kan far i mange tilfeller være viktigere enn mor den første tiden. Men det er veldig rart det der. Altså, jeg har skjønnet at vi er alle forskjellige. Man skal selvfølgelig respektere hvordan andre mødre gjør tingene sine på, skulle jeg si. Men det å ikke slippe far til, det er en ting jeg synes er utrolig trist å se. Mm. Fordi at det som du sier, du må slippe det til så de får den selvtilliten. Og det er jo ingenting som er bedre enn at man nå kan forlate huset, ta seg en dusj, og bare vite at dette barnet er i de tryggeste hendene, for han er med pappa, som er like flink som mamma, om ikke flinkere. Mm. Men hvis du ikke slipper han til, så vil du alltid gå rundt med den følelsen av at, å nei, nå har ikke han det helt bra, for han er ikke med mor. Ja, ikke sant? Og da... Altså, du og det samme vil jo pappaen føle på, kanskje få dårlig selvtillit på det. Ja, klart det. Få en avstand mellom barnet og faren. Så jeg gjorde med vilje, selv om jeg amma Sander fullamma han, så pumpet jeg sånn at Lasse kunne kjenne på de stundene med flaske. Ja, fantastisk. Sånn at de kunne ha, for sånn at han også kunne se hvor koselig det var. Ja. Det var jo smertefullt, men med flaske gikk det jo greit. Det er perfekt, ja, men det er sånn... Selv om det var morsmelk, da. Ja, men det er fantastisk også at man kan slippe de til, og
Og du gjør det jo bare selv en bjørnetjeneste. For du skal vende av dette barnet med mamma-mamma-mamma-tid, liksom. Mm. Og samsoving, om man gjør det, og alt dette her. Det kommer en dag der det ikke er like kult å ha barnet ditt i sengen. De vil jo få sjokk da, når mamma går på jobb igjen, for eksempel. Ja, sant. For da må man jo ha bort det. Det er jo klart det. Så det er jo fint å vende de til alt dette her fra starten av, tenker jeg da. Hvis man er så heldig å ha en ekstra. Ja, hvis, ja, det er det, sant. Hvis man har den ekstra personen. Som kan bidra, så jeg... Det er luksus for barna. Ja, det er jo det, luksus for begge, tenker jeg. Og jeg, altså fy flate, jeg satte jo så stor pris på bare det at, Dennis, nå skal jeg bare... Jeg skal bare, sant? Så kan jeg ut og gjøre et eller annet. Bare. Bare. Og han, ingen problem, sant? Vi gutter, vi holder fort det her hjemme, liksom. Og så koser de seg, og så har de det helt fantastisk, sant? Men hvor viktig er det ikke også... For en mamma bare kan føle litt på det at man, oi, man er fortsatt også en egen person. Mm. Mm. Ikke bare, bare, bare mamma. Ja. For at, jeg føler at det også kan være litt viktig å si, oi, det finnes et liv utenfor sofaen og TV-en og ammeputa. Ja, ja. Og do, liksom. Ja, ja, ja. For det blir jo, livet fungerer jo bare der i de første periodene, og det skal det kanskje også, men det å føle litt på at man fortsatt er et individ. Ja, sant. Ja. Og ja, jeg er så enig i det. Og for min del så har det også vært viktig i og med at utgangspunktet mitt var jo at jeg egentlig ikke ville ha barn i det hele tatt, sant? Og nå er det selvfølgelig ingenting jeg heller ville hatt en hand på en måte. Mm. Jeg ville jo aldri vært foruten, samtidig som jeg også kan være så ærlig og si at livet hadde også vært fint uten hand på en måte. Mm. Sant? Mm. Vi hadde hatt det helt supert om det bare hadde vært Dennis og meg. Nå er jeg ikke to stykker bare, mener jeg da. Men vi hadde hatt det like fint. Men at han er her, er jo helt fantastisk. Jeg ville aldri vært foruten. Men der våknet vi. Men, nei, altså... Jeg føler du det har forandret det? Som menneske, det å få barn? Egentlig ikke. Nei. Burde du det, kanskje? Vet ikke. Jeg vet ikke, jeg heller. Jeg vet ikke hva som på en måte... Om det er en fasit. Og det er det også du sier at... At jeg kan også være bare Kristin. Det er veldig deilig at jeg ikke bare er mamma hele tiden, sant? At jeg er fortsatt meg selv. Mamma til folk. Ja, jeg er mamma til folk, men jeg er også Kristin. Ja. Som kan være ute med venner mine. Jeg kan dra på en festival, jeg kan dra på et møte, sant? Og jeg kan være opptatt av de tingene jeg engasjerer meg for og brenner for. Det trenger ikke bare å være bleier og barnerumper, liksom, sant? At... Hvordan farger det på bæsjen i dag? Ja, hvordan er bæsjen i dag? Og hvor mange gulv? Ja, ja, det er det. Så det er også veldig deilig at jeg føler at jeg har funnet en veldig fin balanse der da, samtidig som at jeg kunne nok vært enda mer til stede, både fysisk og mentalt. Det er noe jeg jo egentlig jobber litt med, for jeg sliter litt med det. Og det tror jeg bare kommer av at det er såpass nytt for meg fremdeles. Jeg forstår det ikke helt, sant? At jeg er mor, jeg synes det er litt rart for jeg, at jeg er mor. Det er det. Ja, men det er jo liksom klipte i armen følelse. Ja, det er det. Det skjønner jeg veldig godt. Men har du tenkt, sånn som måten jeg har kjent at jeg har forandret meg på etter jeg ble mor, det er at jeg har blitt tøffere. Ja. Det har blitt mindre viktig, litt sånn ting som jeg tenkte på før. Ja. Da, før så kunne det være sånn, nei, oi, her har det kommet i rynka. Ja, jeg var ikke så farlig. Men nå er det virkelig ikke så farlig. Oi, her har det svett i rynka. Ja, ja, ja. Altså, det blir liksom... I forhold til det, så blir alt... Altså, sånne små ting blir svada. Ja, ja. Og man luker bort de folkene som er liksom bekjente, eller folk man er på fest med, liksom, som man trenger ikke ha kontakt med dere. Nei. Dere skal være en del... De som skal være en del av Sanders sitt liv skal være ordentlige folk. Ja, ja, ja. Og det har også fått meg til å... Nei, det er ikke greit for meg, det er ikke greit for meg, og nå skal du høre hva jeg mener. Ja, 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 du liksom står litt mer opp for deg selv. Du liksom er flinkere til å sette grenser, da, kanskje. Ja, ja. Og det har vært litt deilig. Jeg kjenner at det er litt psykisk sterkere. Ja. Bra. For du fucker ikke meg med da, for da fucker du også med Sander. Ja, sant, så det blir sånn, det er bear mom, vet du. Ja, det er kanskje så, det. Så det er, ja, men det er sånn at da ingen skal komme og liksom, ja. Nei, ikke pirke på meg en gang for å ødelegge mitt humør, så er ikke jeg den beste mammaen for han. Nei, nettopp. Det er jo kjempebra hvis man klarer å bli en sånn, nei, jeg finner meg ikke i den dritten der, liksom. Og da må vi jo gå over til. Ding, ding, ding. Mamma politiet. Hvem er de? Altså, er de en egen rase? Hvor oppstår de, liksom? Hvem har oppdratt de?
Ja, det lurer jeg på. De som veldig fæle. Noen ja. Har jo selvfølgelig velmenende råd. Ja. Sånn gjorde, du har ikke vært mor før, jeg har mamma til fire, nå skal jeg gi deg noen tips. Super. Men hvis jeg ikke har vedd om det, så trengte jeg kanskje ikke det rådet. Nei. Exakt. Og hvis jeg ikke har spurt om det, så, ja, ja, så kanskje det kan bare få meg til å føle meg litt dårlig, rett og slett. Exakt. Eller at du skal poengtere. Altså, det starter jo helt i graviditeten. Ja, ja, ja. For jeg fikk jo høre sånn, sikker på at det ikke er tvillinger der inne. Fordi at jeg fikk... For du fikk mage... Ja, jeg ble svær, jeg ble jo veldig stor. Ja, ja. Men de tingene der... kan såre, selv om du vet bedre. Selvfølgelig egentlig. Kan det det. Altså, det er jo, herregud, at... Og du har jo virkelig fått følge på det, for dere er vegetarianere. Ja da. Altså, og da er det jo ganske veganere. Ja, eller, vi sier egentlig at vi spiser i hovedsak plantebasert. Den riktige, hvis man skal på en måte sette et navn på det, så er det peskaner, for vi spiser fisk og skaldyr av og til. Men vi spiser ikke kjøtt, fugl, drikker ikke kumelk, spiser noen produkter med kumelk i, hva er den siste tingen? Ful, så er det gris. Ja, og så noen av de andre tingene da, egg. Så alt det spiser vi ikke. Det har dere ikke i hus. Nei. Da er det ganske naturlig at det ikke falt for det i seg. Ja. Vi ble jo... Så enkelt. Så enkelt er det jo bare, sant? At vi kommer til å gi han det samme som vi spiser på en måte. Og, hva skjedde når du var åpen om det? Ja, nei, gud, maler det. Altså, for å si det sånn, det var jo... Vi hadde jo se og hørt på besøk, og så var det jo sånn, du vet, sånn, de sitter i bare noen timer og skravler, og de spør jo selvfølgelig om det, hvordan blir kostholdet til folk? Og vi sier, altså, det blir jo naturlig å gi han det samme som vi spiser. Ja. Og nå har vi holdt på med dette her i mange år, så vi vet liksom hva vi driver med. Det er ikke sånn at vi spiser pommes frites og et salatblad til middag, liksom. Vi vet å sette sammen næringsrike retter, både, altså til alle måltider, egentlig. Så dette kan vi. Ja, for det er sikkert det noen lurte på, som ikke var støgg, for at dere fikk jo mye støgt. Ja, da, det var mye støgt, ja. Men får han i seg jern, protein og de tingene der? Ja, alt. Altså, for dere har kunnskap om det, rett og slett. Ja, det er det, sant? Mm. Altså, det er ingenting du ikke får et plantebasert kosthold, annet enn B12. Det er det eneste du mangler, og det er jo den veldig mange. Kommer. Ja, men hva med B12-mangel? Går ikke det an å... Jo, det får du i erstatning, altså i type kosttilskudd, sant? Mm. Men B12, det er jo rett og slett, det er jo et vitamin som vokser i jorden. Altså det er bakterier i jorden som gjør at dette her er et vitamin som da dyrene tar opp i sin mat, sant? Mm. Så det er ikke noe som på en måte du må få gjennom dyret. Det er noe som kommer fra jorden. Så det er litt sånn misforstått det der, sant? Og det er jo... Men selvfølgelig, B12 er ekstremt viktig, så det må man jo ha. Man må ha tilskudd på det. Men det er ikke noe som automatisk kommer fra selve dyret du spiser. Og det er det eneste. Og folk er sånn, ja, men hva med proteiner? Og da tenker jeg sånn, ok, tenk på de største dyrene i verden. Elefant. Svære goriller. Hva spiser de? De spiser planter. De muskuløse, svære dyr, de får mer enn nok proteiner. Så det er liksom sånn, er det bare at det er ikke nok kunnskap? Ja, rett og slett. Folk har ikke peiling på hva de snakker om. Mm. Og vi er nok mye mer bevisste på hva vi putter i munnen enn det folk som ikke spiser plantebasert kosthold. Mm. For da spiser man... Du vet ikke hva som er i kjøttdeien din. Nei, det er ingen peiling. Og det er veldig mange som ikke engang liker grønnsaker, sant? Mm. Ja, ja, men vi får noe det vi trenger i det kjøttet og den melken vi drikker. Nei, da mangler du veldig mye annet viktig. Men er ikke det egentlig en veldig rar ting å spise? Drikke morsmelka til kalven. Superspesielt. Når jeg begynte å tenke over det der, sant? Jeg har vært kjøtteter i hele mitt liv, vokst opp på det. Altså, man får jo melk i klassen, ja, ja, ja. Fikk vi jo. Jeg vet ikke om vi gjør det fortsatt. Ja, ja. Og det er liksom bare det som har vært normalt for meg. Men jeg er fett lei av å være med på at dyr skal ha det vondt. Når jeg til slutt... Altså, det er så støkt og egoistisk, for jeg har jo hele tiden tenkt at det vil passe mer i min sjel å ikke spise dyr, for jeg er veldig glad i dem. Men jeg måtte faktisk gå så langt at jeg hørte at griser er like intelligent som pudlene dine, Sandra. Eller, faktisk smartere enn de. Ja, ikke sant? Som en treåring, er det ikke det? Jo, faktisk så kan altså deres kognitive evne kan sammenlignes med et treårig gammelt menneskebarn. Sant? Og det er jo helt sjukt. De kan jo snakke. Ja, ja, men det er akkurat det. Ja. Det er helt vitt. Altså, de er klar over sin egen eksistens. Altså, de vet at de finnes. Mm. De har følelser. Altså, de vet at dette er mitt barn. Mm. Jeg er glad i det barnet, på en måte. Sant? Så det er når man da får se sånne forferdelige dokumentarer som dette, som også avdekker disse grusomme forholdene, også her i Norge, for det er jo alltid det jeg har fått høre.
At det skjer ikke i Norge. Nei, nei, men i Norge jo dyrevelferden helt fantastisk, sant? Og selvfølgelig noen steder... Det betyr ikke det. Nei, noen steder det bra. Mm. Men det rettferdiggjør ikke at det ikke bra på så mange plasser som nei. De nå har avdekket forferdelige funn, sant? Men det jo som du sier, med denne kumelken også, altså, det jo mer naturlig om vi skulle drukket hverandres morsmelk mm. enn å drikke. Og det synes folk er, gud hvor ekkelt, la oss vel ikke smake på morsmelken. Nei, sant? Nettopp, sant? Og det liksom, vi drikker ikke grismelk, eller hundemelk, eller kattemelk, nei. Eller hestemelk, for det jo jækla ekkelt. Ja. Men kumelk drikker vi. Og det superspesielt, for det liksom, kumelk er da ment for en liten kalv som skal vokse opp og bli 400 kilo. Så det veldig mye i den kumelken som selvfølgelig ikke bra for oss mennesker. Men dette jo en industri, sant? Dette kunne vi hatt en egen podcast om. Men dette her, alt jo bare en industri, sant? Og et glansbild, og vi har vokst opp med dette her. Informasjon om at du må drikke melk for å bli stor og sterk, for å få liksom kalsium og alt mulig. Du får ikke det noen andre steder på en måte. Men det jo så mange gode kilder til både proteiner og kalsium og jern og alle disse næringsstoffene vi trenger da. For å bli store og sterke. Men det når man snakker høyt om det, og når det snakker om et barn i bildet, vet du, da kommer jo folk, altså vet du hva? Den skitstormen da, som, altså det villeste jeg har hatt med på. Altså jeg fikk mail av en, blant mange mails da, men det var en, Ronny33. Hei. Og så siterer han meg på noe som vi har sagt i denne artikkelen, og så skriver han, du burde blitt fratatt retten til å få barn. Blant annet. Det var liksom en av de tingene han skrev. Hilsen Ronny33. Så da tenkte jeg, ja, Ronny33. Gratulerer med dagen. Mm. Altså han, så skjønner du. Men det blir sånn usaklig. Usakligheter, sant? Altså. Hvem får det til, seg til å si noe nei. Sånt til en nybakt mamma? Nei, nei. Og så har du hele det kommentarfeltet. Det var jo bare fullt av sånn. Det nærmeste du kommer omsorgssvikt. Melder dere til barnevernet, bla bla bla. Sånne type... Tomme trusler, trodde man. Men så åpnet vi jo posten i går. Og der... Det her er helt sjukt. Det her fortalte meg i stad, og da gapet jeg en halvtime, og det... Det er helt sykt, ja. Nei, så åpnet vi posten, og det, du vet jo, du tenker at det er bare regninger og alt mulig, sant? Så var det et brev fra Oslo kommune, så tenkte jeg, det er vel sikkert et eller annet sånn, informasjon om noe som skjer i området, et eller annet. Neida, du, det var brev fra barnevernet, så da har vi blitt meldt inn. Av en dame oppe i Ålesund, som da... nå gjemmer ansiktet mitt her. Jeg blir så svett. Ja, som da har meldt oss inn. Vet du hva, jeg skal faktisk... Skal jeg lese? Skal jeg lese hva som står? Ja, kan du gjøre det? Altså, det er så tusen. Og det her skjer! Dette skjer! Det her skjer, faktisk. Dette skjer. Fy faen. Og det er så crazy. Skal vi se her, ja. Ja, det her vil jeg gjerne... Overskriften er jo beslutning om henleggelse av melding, da. Så det er jo en sak som er blitt henlagt naturlig nok. Gamle Oslo barnevernstjeneste mottok 28.6.2019. Vedrørende gutt, Gjelsvik, født 15.4. Meldingen omhandler bekymring knyttet barnets kosthold på bakgrunn av uttalelser fra foreldre i en avisartikkel. Barnevernstjenesten vurderer meldingen som åpenbart grunnløs. På bakgrunn av dette henlegges meldingen uten begrunnelse etter lov om barnevernstjenester paragraf 4-2, annet ledd, siste setning. Og så står det jo at meldingen oppbevares hos barnevernstjenesten. Dersom det i løpet av de første 5 årene ikke kommer nye meldinger som gir grunn til å foreta undersøkelse, overføres meldingen til langtidsarkivering. Og det er jo det at... Du er i systemet, og det er jo ikke gøy. Nei, det er ekkelt. Ja. Altså det at... Ja, vi har vært foreldre i snart 3 måneder, og vi er inne i, altså vi er inne i systemet, som du sier. Fordi at du ikke gir ungen din kjøtt. Men han skal jo ikke ha kjøtt. Nei, ingen, og nå forløpig, han er jo bare bitte lite barn, han drikker morsmelk. Altså, så det er liksom noe jeg ikke engang har trengt å måtte forholde meg til, for dette er jo flere måneder til han. Ja, han kan jo snart begynne å smake på avokado og banan og sånn. Når er det 4 måneder? Er det da de kan begynne? Ja, jeg ga en sånn en sviskemot fra 4 måneder. Ja, lot han smake på ting fra 3,5. Og det er visst feil det også. Så det kunne jeg ikke si. Nei, så det er liksom, en ting er mamma-politiet, men dette tok liksom det er jo en ny... Ja, det er en ny dimensjon, liksom. Ja, så at de faktisk har gått så langt. Jeg bare lurer på hva hun kan jo ikke ha mye å gjøre på en måte. Når du bruker tiden din på å faktisk... Sette det ned, for det er ikke sånn at du bare kan ringe inn til barnevernet og være sånn, hei, du, jeg har en liten melding. Du må jo faktisk fylle ut. Det er ikke naboen din engang. Nei. Hun vet ingenting. Det er ingen deling. Altså, vi deler en så liten del av livet vårt i sosiale medier, sant? Mm. Det er så lite vi deler.
Og allikevel så kommer det. Sent du? Ja. Så, nei, det vet du hva, det bare helt sånn insane. Det bare sånn, å fy flate, dette orker jeg ikke forholde meg til, altså hvis det blir flere av de brevene. Og tenk, nei. For en... Men du må jo forholde deg til det. Ja, det er det jeg må forholde meg til det. For nå er det jo godt... Man kan slette blokkere folk, men nå... Nå er det jo blitt en konsekvens, ja. Liksom, av... Det der er jo mamma-politiet på sitt aller verste. Aller verste, og det er bare ekkelt, sant? Og det er jo, det er liksom sånn... Ja, det er bare tatt til et helt nytt nivå, da. Jeg hadde liksom aldri sett den komme. Altså, jeg fikk sjokk. Det var et slag i trynet. Å liksom få brev fra barnevernet. Skjønner du? Jeg skrev en kronikk om mamma-politiet. Ja. Og det var liksom, det var ting jeg hadde hørt, for at jeg skjønner at det her er utrolig vanlig. Det, altså, alle opplever det. Det er ingenting med at man er en offentlig person å gjøre, eller at man deler bildet av sønnen sin. Det er svigemor, mødre, tante som skal være litt sånn krass, og nå gjør du feil, og få det til å føle deg som en dårlig mamma. Selv om det kan være velmenende råd. Men jeg har jo ikke... Jeg har jo opplevd støgge ting da jeg tok med sønnen min i Pride-toget for å feire varme og feire... kjærligheten for, og vi gikk sammen med gudfaren hans var homofil, så fikk jeg høre at jeg sendte sønnen min rett til helvete. Og da, ja, altså, det er så støkt. Ah, det går ikke an! Og det her skrev jeg jo ikke i den kronikken en gang, for jeg tenkte, jeg tar bare opp noen små ting. Men jeg har jo også fått hørt at jeg gjør sønnen min homofil, fordi at han har på seg rosa, for eksempel. Fordi jeg mener at det skal være blått på jente. Nei, blått på gutt og rosa på jente. Men det du opplever, det er jo du som burde skrevet den. Det er jo, altså... Jeg har ikke ord. Nei, sånn. Nei, men det samme her. Altså, jeg blir helt så satt ut, ja. Av at det er mulig. Hvordan skal jeg ta det her videre nå, kjenne? Ja, altså, jeg er så forbannet på dine vegne, helt svett. Ja, ja, men det, man blir svett av det. Altså, men det blir sånn, jeg må bare prøve å... Men jeg skal jo sette meg ned og skrive litt senere i dag, tenkte jeg. Eller i morgen, for i dag er Dennis bursdag. Ja. Så det at i dag skal vi bare konsentrere oss om å ha det hyggelig. Mm. Men, ja, nei, det er det jeg jo er litt sånn målløs, egentlig. Sant? Men litt sånn, hvordan i andre... Sett bort fra denne ekstreme tilfellet her, hvordan i andre... sammenheng har du følt på mamma-politiet? Ja, hele tiden, det er jo så du sier, det begynner jo... Når du er gravid. Når du er gravid, selvfølgelig, da begynner det. Du fikk sikkert høre det at du ikke ville ha barn. Ja, da, og så ble det sånn... Akkurat det er jo mamma-politiet også. Ja, og så ble jeg jo plutselig dobbelt moralsk, sant? Og for hvordan kan du beholde dette barnet du som har gått så hardt ut, sant? Altså, herregud, det går jo an. Men det er jo feil å ta abort. Ja. Også. Sant, så alt er feil. Altså, ingenting du gjør er rett. Nei, det går ikke. Nei. Så du kan like så godt gjøre hva du vil. Sant, det er det. Ja, egentlig. Det er jo egentlig det. Å bare gi fullstendig faen. Mm. Men, nei, jeg har jo fått høre det. Jeg var jo på en festival her forrige uke, eller uken før. På denne kadettfestivalen, sant? Mm. Og da var jeg med noen veninner, og da var det selvfølgelig bare fokus på fest. Sant? Alt du gjør er å feste. Det er det eneste du gjør. Og det var den første fest. Ja, det var sånn, ja, det var faktisk, jeg skal innrømme at det var min tredje fest da. Ja, men uansett, hvorfor skal du... Hva er problemet? Altså, det er sånn, jeg er vekk et par timer, jeg kommer hjem igjen. Det er ikke sånn at jeg er ute og rangler hele natten. Jeg er på festival i 3 timer, så drar jeg hjem igjen. Sant? Og når jeg er ute med jentene, første gangen etter jeg på en måte fant ut at jeg var gravid. Altså, jeg har gått gravid i 100 år, føles det som, sant? Ja. Selvfølgelig skal du få lov til å ta deg en liten fest. Du har ikke drukket på et år? Nei. Du skal få ta en fest med jentene. Ja, det går helt greit, sant? Og mens far er da hjemme med barnet sitt, som han klarer helt utmerket godt. Ville han fått det spørsmålet hvis han var på festivalen? Selvfølgelig ikke. Nei. For han kan jo være vekke. Ja. For det er jo selvfølgelig mor som må være hjemme. Sant? Altså, det er så rart det der. Hvorfor skal ikke mor kunne være ute, men far kan være ute? Mm. Det er så pussig. Ja. Og så tenker jeg at, ok, hva hvis jeg da ikke var på festival, men jeg var på strikkeklubb? Og hadde arrangert en sånn sammenkomst for mange mødre. Mm. Der vi satt i 4 timer og strikket. Mm. Og drakk te. Du var like godt borte fra sønnen din. Ja, men vi snakket om livet som småbarnsforeldre. Ja. Hvordan ville folk tatt det? Hadde det vært gøy? Men Gud, så koselig. Ja, så fint og så bra. Men det er ikke så bra, for at da... Garn er ikke sikkert at det hadde vært for en rett produsent. Selvfølgelig, så det ville vært et problem. Er du enig? Hei, er du enig? Så, ja, nei da, så du... Det har vært så mye, og det er sånn... Alt du gjør er å feste, og så har jeg fått noen kommentarer på alt du gjør er å snakke om folk, så jeg gidder ikke å besøke denne bloggen lenger. Så er det sånn, ok, jeg prøver å balansere, liksom, nå har det seg sånn at jeg har den jobben jeg har, sorry. Jeg er en influencer,
Du deler av livet ditt. Jeg deler av livet mitt. Det er jobben din. Det er jobben min. Jeg kan ikke ekskludere barnet mitt fra, altså jeg kan ikke bare late som at jeg er kristen som jeg var før, selv om jeg prøver. Og da prøver jeg ved å vise noen bilder fra en festival, men da får jeg jo sørre meg pes for det også, sant? For det, da betyr jo det du, at jeg du bare... Du skrev jo til og med en caption, sorry at jeg avbrøt. Ja, nei, nei, bra. Men da måtte, du måtte jo... til og med skriv i caption, for jeg så det bildet der, og da var det sånn, nå er pappa hjemme med han mens jeg er her. For hadde du skrevet sånn, party up, så hadde det vært, altså da hadde du fått sikkert enda mer. Men det at du føler at du må skrive en sånn type caption, at han har det fint hjemme med pappa sin, og jeg så den, for den følte du sikkert at du måtte skrive sånn at du ikke skulle få så veldig mye styr. Ja, for det blir ofte mye styr. Men det funker ikke. Nei. Men så samtidig så var jo vi på Universal-festen. Og da var du sånn, åh, mom and dad, første kveld ute sammen. Ja. Da var vi sammen på fest. Og det var greit. Det var egentlig greit. For det var sånn mamma og pappa på første fest. Da hadde vi jo en barnevakt hjemme. Det fikk ikke noe pes for det. Men så var jo det totale bildet her da. At jeg har vært på fest med han, og jeg har vært på fest alene. Så er det bare fokus på fest. Så alt jeg gjør er å feste. Men du, så det er jo... akkurat Universals sommerfest, da, det er jo det er også en del av jobben din. Ja, men det er jo det. Altså, det er det. Og dessverre er det sånn at ja, vi har ikke et A4-liv, og vi må få det til å gå rundt. Og jeg kan ikke, vet du hva, jeg kan dessverre ikke ta 100% mamma på ham, for da har ikke jeg jobb å gå tilbake til. Nei. Ja, jeg kan begynne i kassen på Rimi, jeg kan få meg jobb i en klesbutikk hvis jeg har lyst til det. Men nå er det dette livet jeg lever. Jeg har mine samarbeidspartner, jeg har kontrakter, jeg er bundet opp til ut livet, holdt jeg på å si, ut året. Hei, vennen, skal vi ta deg opp litt? Skal vi se. Så det er rett og slett sånn at jeg må bare gjøre det beste ut av det. Ja. Men tro meg, altså veldig ofte kunne jeg ønske at jeg var en helt anonym person som faktisk kunne nyte en 100% mamma-permisjon og uten å tenke på alt du skulle gjort, alt du må gjøre. Men hva skjer når du begynner jobb igjen da? Ja, sant. Har du en jobb å gå til? Nei, nei, for sånn er faktisk, og det blir jo alle som er, hva det heter? Selvstendig næringsdrivende, rett og slett. Ja, ja. Altså, vi er nødt, altså det er dessverre sånn det blir. Det er vanskelig for oss. Og vet du hva, jeg misunner de som har en 9-4 jobb, som er helt anonyme, som faktisk kan ta mamma-permisjon og være 100% til stede i den rollen. Mm. Så det virker jo helt fantastisk, egentlig. Hei, du! Vi må jo også runde av, faktisk. Dessverre. Selv om jeg kunne snakke om det i timesvis. Ja, i like måte. Dette var så hyggelig, Sandra. Ja, skikkelig. Ja, men vi er jo ganske enige om ting. Og så det har vært veldig deilig å prate med deg. Men jeg har et siste spørsmål, og da tenkte jeg skulle liksom være en sånn standardspørsmål. Ja. Hva er det beste rådet du vil gi til folk som du håper han tar med seg i livet sitt? Oi, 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 det er jo et... Et stort spørsmål. Ja, det er et stort spørsmål. Ja. Og det beste rådet... herregud. Herregud, hvordan skal man svare på noe sånt? Det er et veldig, det er et fint spørsmål da. Nei, altså det må jo være at han, om det er et råd, en oppfordring da, altså tørre å være seg selv, tørre å ta noen sjanser da, og ikke være redd for å si fra, hvis det er noe han føler er urettferdig. Også egentlig bare, prøve å bare være den beste versjonen av seg selv da, og behandle andre som han vil bli behandlet selv. På en eller annen måte. Dette var sånn klisjé. Nei, men... I Kardemommeby, ja, det er litt sånn. Nei, men... Det er vel noe som jeg ville sagt. Ja, er det sånn? Det er litt sånn at... Men i hvert fall den der med at han ikke skal tvile på at han er bra nok, da. Mm. Som han er på alle mulige måter. For det er jo... Vi snakker om mannepolitiet, men rett og slett janteloven er ganske sterk. Mm. Og det er liksom... Det er så vanlig å ikke ha troa på seg selv, for man skal liksom ikke det. Nei, nei, sant. Det håper jeg... Altså, jeg tror den største... Jeg tror, at dere har fundert litt på det, jeg tror den største gaven... Eller leste en sånn quote, eller hva det var. Største gaven man kan gi ungen, sånn som du sier da, at... Og lære seg å ikke bry seg så mye om sånn svada, hva folk tenker og synes. Fint, Du føler det fint, og så lenge du er snill med andre. Ja, men absolutt, absolutt. Den er fin, altså. For det er jo dessverre sånn at hvis man begynner å henge seg opp i det, da, hva alle andre mener, så blir livet ditt veldig begrenset plutselig. Du ikke klarer å være helt deg selv, og du er, som du sier, du er redd for hva alle andre mener. Så tørre å være seg selv, rett og slett, da. Og det er jo
Vi har jo oss da, til å minne dem på det. Det er akkurat det. Så det er jo på en måte vår viktigste jobb da, å hele tiden ruste dem med, med god nok selvtillit da. Opp igjennom livet. For de skal jo gjennom noen tøffe perioder. De skal jo det, vi klar for det, tenker jeg? Herregud. Å Gud, når de blir sånn... Hjertesorg. Sånn, ja, først det... Det var sånn skikkelig vonde, vonde kjærlighetssorgen. Og mamma kan ikke gjøre noe med det. Nei. Men har du tenkt på det? For det tenker jeg litt sånn, det er jo en sånn teit tanke, men tenk når du på en måte... Altså når vi ikke lenger er på en måte kvinn i barna våres liv. At vi blir på en måte erstattet med... Kommer vi til å bli sånn fæle smyke med det? Jeg vet ikke, jeg skal være kvinne i ditt liv for alltid. Så det blir helt sånn gal i ordet, sant? Tenk da, når han kommer der hjem med kvinnen, han skal faktisk dele resten av livet sitt med, så er det jo hun som blir den drøm... Altså, kvinnen i hans liv. Hun tar stafettpinn, vet du? Yes, det er det hun gjør. Ja, det blir veldig fint det også. Men det er jo så mange år frem i tid at vi har mange, mange år med babykos igjen, eller sånn kos. Barnekos. Jeg føler ikke ungen min er baby lenger, han er blitt så stor. Herregud. Men det er en liten baby. Han er en baby til han er et år, ikke det? Og så er de små... Sånn toddlers. Eller toddler, ja, ikke noe sånt, ja. Småbarn. Nei, tiden går i hvert fall alt for fort. Den gjør det. La oss stoppe tiden. Ja. Og med det, on that note, tusen takk for at du kom. Dette har vært usett vanlig hyggelig. Oh, takk for at jeg fikk komme, Sandra. Det har vært veldig koselig, så gleder jeg meg til da. Ja, men vi snakkes igjen. Ja, men vi snakkes igjen. Vi gjør det. Takk for nå. Ha det.